Hi und willkommen zu einer Episode auf Spiele Minecraft und ganz auf dem Lidenbo. So. Irgendwo Episode so mit mehr Wind. Der war wohl der Episode heiter. Und dann habe ich so den, zum Nacht Jubel. Eller kanske ich, det kanske är jul, du kan vara kommit med det här till exempel 3 år efterpå. Men det kan vara, i alla fall, den här personen blev spilt in och då var det här lilla julafton. Och det här, och då, bara säger jag att, vill du känna på julafton eller något sånt så kan du bara säga att det är jul imorgon, eller idag är det julafton. Och, eller, senare på året. Så, det, sån var det här dagen. Så hvis det jul snart der, så ønsker jeg deg en god jul. Kanskje jeg ikke ble sagt i begynnelsen, så vi tar bare tilbake det. Ok. Jeg er litt usikker på hva vi skal gjøre i dag. Jeg vil ordne litt forskjellig nå, så vi kunne jo begynt å for eksempel begynne å trekke noe litt lenger, for eksempel begynne å få litt mer flere ting enn det vi har på før. Så for eksempel, vi var jo på den der miner der nede, men jeg lurer ikke på hva jeg skal gjøre. Så jeg lagt litt hjemmehull her, men vi bare tar sånn her igjen. Så, her kan vi hjemme også. Kanskje vi skulle lagt en etasje til? Det er bare liksom, vi må bare liksom, det er få ting jeg kan komme på akkurat nå. Sånn. Vi får bare bygge etasje 2 av sånne her tre. Vi hadde ikke nok hvis vi skulle hatt resten. Så sånn. Det er feil. Sånn. Ok. I denne etasjen kunne vi for eksempel ha ting vi ikke har plass til i første. Selv om vi egentlig har plass til ganske mye i første etasje. Så, ja, jeg vet liksom ikke hvor. Det er litt sånn at, selv om det er episode 8, så er det litt sånn at, jeg begynner litt å bli lei av dette her brettet. Selv om det var 8. Det er fordi at, snart, så jeg skal få en ny PC, og da skal den nye sesongen begynne. Og den gleder jeg meg skikkelig til. Hvis det kommer. Det er ikke sikkert, så du må ikke glede deg alt for mye. Det må jeg virkelig si til meg selv da. Så jeg gleder meg skikkelig til den kommer. Hvis den kommer noen gang da. Så, ja. Det skal jeg se. Men det er ikke å skaffe en liten teknikk. Som jeg skal bruke og filme og begynne å spille litt grann. Men vi har spilt ganske mye Minecraft, eller se, det er snart episode 10, men det er liksom, det går liksom litt sånn fort lei av ting. Vi kan jo begynne å lage opp en portal til Nether. Så vi kan starte etter mye bit ferdig, etter kanskje episode 10 eller noe sånt, og begynne å starte på jakten på diamanter. Sånn. Englene. 12, 50, 64. Greit, vi har nok nå. Vi går tilbake til huset. Sånn. Sånn. Og så kommer vi opp her. Her, vent. Her kan vi ha litt noen sånn. Litt forskjellig. Jeg skal fortelle deg det når vi har bygget ferdig litt grann. Bare for bygget etasje 2. Sånn. Der. Oi. Sånn.
Ja, jeg kan fortelle nå som det er bare sånn, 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 så kan vi snakke om tingene i det siste, hva som skjedde. Altså, ikke så særlig personlige ting, sånn sett, men litt sånn, for eksempel, hva som skjer, hva som nye ting som har skjedd med kanalen og forskjellig sånn. Sånn. Så bra utsnitt. Det beste det som har skjedd nå er at jeg har fått fraps, så jeg kan begynne å filme litt bedre program enn det jeg kunne bruke det programmet jeg bruker nå. Så mye og sånn, sånn, sånn. Så jeg kommer til å spille litt mer sånn, for eksempel, litt, for eksempel, nevne et spill. Jeg vurderer å spille litt Clouded Heart, som jeg har lagt av. Den er veldig, den er en ganske kjent kanal som heter hva heter den igjen? Carl Norge. Og så og han heter Carl Vortelhåg. Jeg vurderer å spille det spillet der, fordi jeg laster den ned og ikke spilt på det enda, men jeg tenkte å lage en liten etterpleier. Så ja, jeg kommer til, kanskje til å spille et nytt spill også, i romhjula. Så håper du følger med. Ja, hva annet skal jeg si? Ja, vi har snart fått 3000 videoavspillinger, og det er kjempeflott. Kjempebra. Og det må bare komme flere, altså. Bare si det. Jeg kan si at det har kommet ganske få videoer i det siste. Og det er fordi at det har vært så få. Jeg har hatt litt lite tid. Jeg har arbeidet med en ting. Prosjekt som det er så alt for lang tid at jeg kunne lage på 3 dager. Og jeg vurderer å bare slette serien, eller så bare lager jeg de første episoden, og så arbeider jeg videre på de senere i år. Så jeg får egentlig bare sende inn en kommentar. Dere vil, ikke sett det, men du får bare slenge inn en kommentar og si om du vil at jeg skal bare lage en episode og så komme senere, i år. Ja, men det her er egentlig en ganske kjedelig episode, det kan jeg si faktisk. Men etter denne episoden, episode 11, så kan vi begynne å ta tegn på komme litt videre på Minecraft. Jeg kan for eksempel prøve å komme til Nether igjen. Sånn. Så det håper vi fint. Komme til Nether. Sånn, nå må jeg ikke falle ned der. Så vi får begynne å leide i neste episode på å begynne å gå ned i den mine igjen. Prøve å leide til Diamond. Så det får være deres neste mål. Diamond. Så du kan godt egentlig hoppe over denne episoden, vi er ikke bra episode. Så men jeg sier jo sånn her, så må jeg svare uansett, så jeg får lage en ny teknikkepisode snart. Lego Wolf, det må jeg lage, fordi at det er ganske lenge siden det er kommet. Så det kommer. Ny Lego Wolf. Jeg har ikke sett det blitt veldig få episoder den. Og mest bare av det her. Av de spillene jeg spiller mest, så er det selvfølgelig Minecraft. Fordi Minecraft er så fantastisk, utrolig gøy spill, så og at det er så få andre spill, for eksempel Happy Wheels. PC'en går ikke så bra på Happy Wheels, spesielt ikke når jeg skal filme, så det kommer dessverre ikke. Men jeg vurderer mange andre spill. Så jeg kan egentlig bare si takk for det så. Ha en veldig god jul hvis det er jul du ser nå. Ha en veldig god sommerferie, ha en veldig god 17. mai, ha en veldig på hvilken tidspunkt du ser det, og et godt nyttår. Og en god dag. Så takk for meg. Og ha det bra. Spar oss ut. Jing. Bow, bow, bow. Bow.